Nå skal jeg vise deg en funksjon som forhåpentligvis kan spare deg for masse tid. Jeg skal vise hvordan du kan ta tekst fra et bilde og kopiere teksten ut av bildet slik at du kan redigere den eller søke den. Jeg skal vise et par forskjellige versjoner. Først til høyre her har jeg tatt fram et bilde som vi har her borte til høyre. Dette er et bilde. Jeg kan enten høyreklikke på dette bildet og velge kopier bilde. Eller jeg kan rett og slett gjøre det så enkelt at jeg bare drar bildet inn i OneNote 2010 på denne måten. Hvis jeg klikker på bildet, så jeg får det merket, så kan jeg høyreklikke. Og der har jeg et alternativ som heter kopiere tekst fra bildet. Klikker jeg på kopiere tekst fra bildet, så klikker jeg inn ved siden av og tar Ctrl V eller høyreklikker og trykker på lim inn. Så ser dere at jeg får teksten over. Det er ikke alltid det er helt perfekt, men det går sannsynligvis mye fortere enn å skrive inn teksten en gang til på nytt. Hvis du har funnet en tekst på en webside eller et PDF-dokument som du ønsker å kopiere over, som det ikke er mulig å kopiere, så kan du gjøre det på denne måten. Da må du først gjøre klar den teksten du ønsker å kopiere fra. I dette tilfellet skal jeg vise et PDF-dokument. Slik at det ligger bak OneNote. Så trykker jeg på skjermutklipp. Da ser du at hele skjermen blir litt sånn gråaktig. Jeg får et trådkors som dere ser oppe til venstre for teksten nå. Holder jeg venstre musknapp inne mens jeg drar over det området jeg ønsker å kopiere tekst fra. Og i det øyeblikket jeg slipper, så blir dette her et bilde som blir automatisk satt inn i OneNote. Så gjør jeg samme prosedyren en gang til. Klikker på teksten. Høyreklikker, kopier tekst fra bildet, så går jeg ut i vinduet til høyre her, klikker, høyreklikker, lim inn, behold bare tekst, på den måten her. Og denne gangen så ser dere at bokstavene er litt mer unøyaktige, og derfor blir det litt mer å rette opp i teksten enn det var i det første eksempelet. Så det siste eksempelet jeg skal vise, det er hvis jeg har et Adobe Connect-dokument. Da finnes det jo en funksjon i Adobe Connect, hvis du betaler, unnskyld, ikke Adobe Connect, men Adobe Reader, at du kan konvertere teksten til et Word-dokument, hvis det er et bilde. Men det fungerer bare hvis du har betalt for versjonen av Adobe. Skal du gjøre dette veldig ofte, så kan det være greit sikkert å bruke Adobe til det. Hvis ikke, så skal jeg vise deg hvordan du kan bruke OneNote 2010 til å gjøre denne operasjonen. Da har jeg på forhånd lastet ned denne presentasjonen, plasserer innsetningspunktet mitt her nede jeg vil ha det inn. Så trykker jeg på skillekort sett inn, og så har vi et valg her som heter filutskrift. Jeg trykker på filutskrift. Så finner jeg fram det dokumentet jeg vil ha inn, velger denne PDF-filen. Trykker på sett inn. Da tar det noe tid, avhengig av hvor langt dokumentet er. Og OneNote jobber nå med å sette inn hele dokumentet mitt inn i OneNote. Da var den ferdig med å sette inn alt sammen. Her får jeg, dere kan se at det ligger da 20 sider etter hverandre, eller noe sånt nå. Nedover i mitt eksempel. Jeg høyreklikker da, akkurat som tidligere, på hele bildet. Men nå har jeg fått opp et valg som jeg ikke hadde tidligere. Jeg har kopiert tekst fra denne siden i utskriften, men jeg kan også velge kopiere tekst fra alle sider i utskriften. Hvis jeg nå gjør det, klikker på alle sider, går og klikker ved siden av her, og høyreklikker og velger lim inn, så vil dere se at han fortløpende nedover her nå limer inn alle den teksten. Det ser ganske litt rotet ut. Men det går an å følge med nedover her. Her er faktisk alt sammen limt inn fortløpende nedover. All teksten som var i disse 20 sidene. Men denne med inndelinger av sider og sånt, det må jeg da gjøre selv. Håper at denne funksjonen kan bli nyttig for deg. Den har i hvert fall vært kjempenyttig for meg. Jeg har spart mye tid på å oversette bildetekst til vanlig tekst.